Hei, da har jeg lagt en liten kaffefrister. Rett og slett en liten innretning som skal fortelle deg om hvor kaffen er. Hvis du lurer på hvor den er, eller at du har glemt hvor du har sett fra det kaffekoppen, så er det et hjelpemiddel. Denne virker da på følgende måte. At det er en liten vifte som blåser ferske kaffelukter ut i rommet. På displayet så står det også et bilde av en kaffekopp. Tar kaffekoppen, og så slutter jo da vifter å virke, og du har fått en kaffe, så da er du glad. Tar du en slurk. Så er du da litt sølvpapir under her. Og så da, som igjen, sett i gang. Vifter, sånn at hver gang du trenger kaffe, så skal du aldri kunne glemme hvor du har satt den ifra deg. Du går rett og slett bare etter lukten. Her er koden. Jeg tar og legger koden ut under kommentarfeltet, så du kan gå inn og så kan du se på den og eventuelt lage din egen kaffefrister.